Til tross for at den solbrune, tidvis oransje huden og den karakteristiske sveisen til Donald Trump har blitt gjort narr av i det vide og det brede, har presidenten flere ganger uttalt at han er fornøyd med seg selv, og at han har mer hår enn mange av vennene sine. Den siste tida har det dukket opp både rykter og spekulasjoner om hvorvidt Trump har farget håret. Medier som New York Post, Evening Standard og Express har alle kastet seg inn i diskusjonen. Det er nemlig ikke lenge siden håret hans hadde denne fargen. Nå kan det se ut som Trump har kvittet seg med rødskjære. Internett koker, og flere mener at presidenten nå ligner på sin motkandidat Joe Biden.